Ja, og apropos raske menn, kjendisene er jo ofte lynraske på den røde løperen. De suser forbi uten å gi noen ordentlige svar, men ikke i dag. Jeg har tatt med meg min spesiallagde røde limløper, som skal få kjendisene til å stoppe opp. Ja, da er det bare å vente på at kjendisene skal dukke opp. Du er ofte veldig rask på sånne røde løperintervjuer, men ja. Nå tenkte jeg å stille deg litt mer personlige spørsmål. Hvordan har du det egentlig? Jeg har det bra, egentlig. Ja. Jeg må vente på billettene. Nå må jeg gå. Ja. Nå kan jeg ikke gå, nå sitter jeg fast. Og jeg som er så fin såle, Magnus. Dette kommer til å gå kjempebra. Se, nå har jeg mistet sålen min. Nei da. Se, nå sitter hele sålen. Magnus! Gleder du deg til kvelden? Jeg gleder meg veldig. Er det alt bra, sånn ellers? Har du noe du tenker på om dagen? Er det noe... Nilsi! Ja. Kjent spørsmål, gleder du deg til kveld? Nå begynner forestillingen snart, så jeg må nesten bare gå ned. Jeg gleder meg veldig. Gleder meg. Ja. Jeg synes vi var klistret fast. Ja. Det var voldsomt. Det var veldig. Og nå som dere har ganske god tid her, er det noe sånn ellers dere vil snakke ut om? Noe som plager dere, eller noe dere tenker på, eller gleder dere deg til kveld? Ja, jeg gleder meg veldig. Er det noe du har lyst til å snakke ut om? Altså, nå merker jeg jo at det henger godt. Jeg tenkte kjent spørsmål, Geir. Ja. Gleder du deg til kveld? Ja, i dag gleder jeg meg. Faen, ass! Hva har du gjort? Helvete, ass! Er det noe du vil snakke ut om? Ja, ah, jævla fy faen! Helvete, ass! Faen! Ja, så mange lange og gode intervjuer har vi vel aldri sett på en rød løper før. Og nå er det bare å komme seg inn og nyte forestillingen til Raske.